President, jeg har lyst til å spørre statsråden et litt kort spørsmål om konverteringsterapi. Det jo en bred enighet om at vi ønsker et forbud, og vi skal beskytte så godt vi kan. Og jeg vet at statsråden har nettopp hatt på høring og vurderer, så jeg skal ikke gå inn i realitetene i det som til behandling nå. Men det som jeg litt forundret over, jo at Solberg-regjeringen hadde også et forslag ute på høring, og høringsfristen på det var i oktober 2021. Det noen forskjeller som statsråden nå vurderer, men faktum at hvis statsråden ikke hadde tråkket på bremsen så hardt og bråbremset, så kunne vi hatt på plass et forslag, en lov allerede nå, som ville ha beskyttet barn og unge. Den ville kunne vært på plass senest i sommer. Hva tenker statsråden om at vi nå taper et år, kanskje halvannet, hvor barn og unge kunne ha vært beskyttet av en lov, fordi hun valgte å stoppe hele prosessen framfor å få vedtatt den loven, og så gå videre? President, vi har valgt å ta en ny vurdering av måten man kan få til et totalforbud mot konverteringsterapi på, nettopp fordi at vi mener at det ikke tilstrekkelig å bare skjerme barn og unge mot det å potensielt få ødelagt livet sitt ved å bli begått overgrep mot, der noen forsøker å tvinge deg til å bli en annen. Solberg-regjeringens høringsforslag fikk jo også derfor massiv slakt, fordi at det overhodet ikke gikk langt nok. Nei, tvert imot så var det med på å egentlig legalisere konverteringsterapi overfor de over 16 eller 18 år, og det vil ikke jeg som likestillingsminister være med på. Og jeg kan jo si da, president, at forrige regjering brukte jo nesten 3 år på å legge fram en utredning på et halvdårlig forslag. At vi har brukt noen måneder på å sikre alle mot overgrep, ja, det står jeg fint i. Kristensen? Ja, president, jeg ikke enig i beskrivelsen at det ble slaktet, men blant annet statsråden ønsket at man skulle gå lenger, og det har jeg respekt for. Så det nå også mange vektige stemmer som kritiske til en del av det som ligger i dagens forslag. Men mitt spørsmål gikk egentlig ikke på det, hvorvidt det skal utvides til å omfatte flere. Det tok noen år før Solberg-regjeringen fikk lagt frem sitt, fordi da var det ikke gjort et arbeid. Nå det gjort et godt arbeid, så hva tenker statsråden om at vi nå kunne hatt en lov som hadde beskyttet de aller svakeste, barn og unge, en lov som kunne ha vært i virksomhet, mens statsråden da fikk foretatt de vurderingene på de områdene som hun mente at dette forslaget, Solberg-regjeringens forslag, trengte å forsterkes på. For faktum at loven kunne i dag ha vært i kraft, men nå står vi uten en lov, og det vil, etter hva jeg forstår, også ta noe tid. I innstillingen så sier det at det tar sikte på å legge frem. Jeg vet ikke når statsråden egentlig vil gjøre det. President, jeg kunne jo også sagt, men hvorfor lot forrige regjering det gå nesten 3 år før de la frem det lovforslaget som Stortinget ba om at de skulle legge frem? Ja, vi kunne sikkert tatt en lov på plass nå, men det ville vært en dårlig lov som kun beskyttet barn og unge, og hadde så mange nevnte unntak at den ikke ville beskyttet godt nok, og den ville legalisert konverteringsterapi overfor voksne. At jeg har valgt å bruke litt lengre tid på å få på plass et helhetlig forbud, det tror jeg også de der ute som opptatt av at alle skal beskyttes mot grove brudd på menneskerettene sine, glad for. Ja, president. På samme måte som at jeg ikke enig i at det var massiv kritikk over hele fjøla for det forrige forslaget, så det også folk der ute som gjerne skulle ha sett at det var en lov på plass som kunne beskyttet de aller svakeste. Og spørsmålet ikke hvorvidt man var uenig eller uenig i det som lå i Solberg-regjeringens forslag. Det aksepterer jeg at statsråden har et ønske om å utrede en ytterligere utvidelse, og så får vi se når man har behandlet høringsuttalelsene hva man klarer å få til. Men det fjerner ikke det spørsmålet jeg egentlig har. Vi kunne i dag hatt en lov som beskyttet de aller svakeste, og jeg anser jo det for å være en tapt mulighet for å ha noe på plass som kunne ha virket inntil man valgte å eventuelt utvide. Ikke statsråden enig i at det hadde vært hensiktsmessig og ønskelig at vi hadde hatt dette på plass i dag for å beskytte nettopp de aller svakeste, nesten barn og unge? Statsråd? President, det som hadde vært aller mest ønskelig var om forrige regjering tok anmodningen fra Stortinget den gang for over snart 4 år siden på alvor og faktisk la fram et helhetlig dekkende forbud mot konverteringsterapi.
innen kort tid. Det gjorde man ikke. Man somla og brukte ikke sjansen eller muligheten sin. Så det å stå her og få kritikk for at jeg bruker noe lengre tid, noen måneder lengre tid for å få til det heldekkende forbudet som folk ønsker seg, ja, det er en kritikk jeg rett og slett ikke klarer å ta på alvor.